legemiddel på internett? Det har jeg egentlig aldri tenkt over, for det har jeg aldri gjort. Det hadde jeg aldri turt å gjøre. Jeg synes ikke det en god idé. Det jeg litt skeptisk til. Jeg tror jeg vil være litt forsiktig med det. Det spørs jo hvem det fra, og hva slags legemidler det snakker om. Du vet ikke hvor det produsert, og du vet ikke hva som de inneholder. Jeg ser jo ikke noe problem med å bruke det som distribusjon. Vanligvis kjøper jeg fra Storbritannia. Lettere å få tak i. Større utvalg. Det kan være billigere. Du kan få det rett i min postkasse. Slipper å stå i en butikk lenge og vente på å komme frem til kassen. Ja, det låter jo kanon. For du får ikke noen veiledning da? Hva de skal brukes til og hva de ikke skal brukes til? Jeg ville heller kjøpe apoteket. Jeg liker veldig godt å ha en dialog hvis jeg skal putte i meg noe som jeg ikke vet hva inneholder. Man kan ha farlige stoffer som er blandet inn i dette. Jeg vet ikke helt hva man får da. Plutselig kommer det liksom moste kinesiske barn i posten eller noe sånt, jeg vet ikke.